Fått spille i noen stykker. Da skal jeg ta oss og vise litt grann hvordan vi begynner. Her, to prikker her, 12, 13, 14 og 16 bånd er stort sett alle vi skal spille. Da begynner vi å begynne. Vi begynner med en løs E-streng. Og så glir vi opp til 13 bånd. Enten derifra eller derifra. Så går vi opp med 13, 14 og 16. På lyseste strengen, og det er litt viktig at vi får rett fingre her. Så det er lillefingeren der, og så må vi over med langfingeren for å ta E-strengen i 16. bånd. Da har vi gjort det. I 16. bånd, to bånd på strengen, og så går vi til 16. bånd der også, ned på D-strengen og løs A-streng. Så er vi ned til 14. bånd på D-strengen. Og da tar vi her og 13, full og femmerånd, og 16. bånd med lille fingeren på G-strengen. Så går vi ned til 13. bånd på G-strengen og løs E-streng, kun de to. Da må vi passe på at vi får stoppet den tonen. Og det bruker vi den fingeren til. Så langt. Samme på nytt. Men nå med basslinja. Og det er rett og slett A på A på A-strengen, andre bånd. Det samme på nytt. Mm.
så nå går vi rett og slett på 16. på D-strengen, så 13. på G-strengen, og så tar vi 14. på E og G-strengen. Og da må vi gjøre med de to fingrene der, som er langfingeren på E-strengen og ringfingeren på G-strengen. Bruker vi lillefingeren på 16. bånd. Og så får vi en litt halen, for vi må få den dit på 13. Pekefingeren på 13. bånd på G-strengen. Oi, sånn. Så skal vi ned til... Skal vi på 14. og 16. bånd. 14, 16. Da tar vi... Da kan vi velge litt hvordan fingrene man havner på å slutte. Når vi går videre da, så er vi... 13, 14, 13, 16 på D-strengen, 14, med løs E-streng og løs A-streng. Slide hvis du vil. Så går vi opp igjen. Det er samme siste da. Og det er rett og slett en E-mode-akkord. Med 14, 14. Så 0, 14, 14.